Jeg vil gjerne studere finans, og så vil jeg være finansrådgiver. Jeg har bodd I Norge I 2 år. Jeg kom til Norge I mai 2018, og så har jeg begynt å lære norsk november 2018. Jeg kommer fra et land som har videregående som ikke godkjent I Norge. Da jeg kom på rådgivning, traff jeg Christine og Silje, og de gikk gjennom en pakke for meg. Hva jeg skal trenge for å studere finans ved BI. Vi 20 timer per uke. Du kan godt jobbe og være privatist på samme tid. Jeg tar 23-5 pakker med alle 6 fagene, også med matte R1. Lærerne var så flink, hyggelig og så veldig hjelpsom. De vil at du skal bestå. De gjør ting enklere for deg å forstå. Så det ikke noe problem. Hvis du ikke forstår noe, så kan du bare spørre. Jeg var så forberedt. Jeg fikk 5 I norsk. Og så engelsk, muntlig eksamen, fikk jeg 6. Så jeg kjempe takknemlig til alle de lærerne.